Ingen dag er lik. Nei, det er en veldig kjekk, allsidig plass å jobbe på. Lære noe nytt hver dag. God erfaringslæringskurve. Vi har det kjekt på jobb. På Stord sykehus er det et spennende og utfordrende arbeidsmiljø. Det er spennende fordi jeg vet ikke helt hva som kommer inn døra. Må være forberedt på alt. Vi støtter hverandre og gjør hverandre sterke. Det kan jo være veldig dramatisk. Og da er det godt å ha gode kollegaer. Miljøet her på Stord sykehus er veldig godt. Jeg gleder meg til å gå på jobb.